Hej, jag hoppas allt går bra med er. Idag så kommer det en first impression på Fenty Beauty sina matte läppstifter som heter Mad Mademoiselle. Kollektionen består av 14 läppstifter. Som jag sa så består kollektionen av 14 färger, 14 väldigt olika färger. Från grön till mörkeblå till knäschlilla, men också lite mer såna klassiska vanliga färger som brun. Mer sånn klassisk brun, eller mer sånn burgunderbrun, eller mer sånn beige, mer sånn nudish farger. Og jeg har to farger fra kolleksjonen. Jeg har Up to No Good, som mer en sånn nude type, nude beige farge. Så jeg har også PMS, som en klassisk sånn mørkebrun farge. Sånn her ser designet ut på leppstiften. Så på toppen her så står det All Day Color, Intensity, Weightless, Matte Finish. Alle 50 produktene eier har jeg kjøpt fra Harvey Nichols. Selina kjøpte de to leppstiftene. Jeg innom var i London for meg. Leppstiftene koster 180, og det synes jeg en god pris for en leppstift. Det rundt det leppstiftene koster hos Urban Decay, Smashbox og MAC. Du får 1,7 gram, eller 0,06 ounces. La oss åpne og se. En ting som overrasket meg er faktisk at leppestiften mye lettere og mindre enn det jeg trodde. Jeg synes at de har sett så store ut på Instagram eller YouTube, men den var ganske liten. Den var sånn, ikke liten, men liksom, den var mye liksom slankere da, enn det jeg trodde. Sånn her ser den ut, veldig lekker design. Jeg elsker Fenty Beauty sitt design. Det er så nydelig. Og i dag så har jeg på meg masse Fenty Beauty, blant annet Fenty Pro Filter Foundation, som jeg synes er helt nydelig, og bare gir huden en veldig fin look. Jeg skal gå inn med den lyseste fargen først, som heter Up to No Good. Og en annen ting med Fenty leppstiftene er at det står FB på dem. Jeg elsker når merker sitter logoen sine på leppstiftene. Jeg synes det bare, det er så spesielt. Det er litt annerledes, jeg synes det er så kult. Ok, nå er jeg skikkelig spent. Pigmentation! What? Allerede nå så kan dere se hvor pigmenterte de er, bare en liksom swipe. Og de er veldig behagelige på leppene, dette er ikke, dette er virkelig behagelig matte leppstift. Og den er en sånn kremete formula. Ok, Fenty, jeg synes denne fargen var sykt fin, og leppstiften var så behagelig. Dette er en matte leppstift som kommer til å smitte av. Den kommer ikke til å holde seg når du drikker vann for eksempel, eller spiser. Det er ikke en sånn super matte liquid lipstick. Nå er det på tide med PMS, som er den mørkebrune leppstiften. Og når jeg så denne fargen, så tenkte jeg trauma. You need this PMS in your life. Og den setningen høres veldig lol for de som vet hva det betyr. Den er enda finere enn jeg trodde. Det er jo sykt fin farge. Jeg har bare to leppstifter, så dette blir en veldig rask first impression. For å konkludere så synes jeg 50 leppstiftene var sykt gode. Veldig behagelige på leppene, jeg føler meg ikke noe tørre det helt annet. De så veldig fine ut, og jeg elsker at kolleksjonen består av så mange forskjellige typer farger. Så da finner alle på en måte en farge de liker og er glad i, og så er det også mange andre farger som man kan bruke hvis man har lyst til å være litt mer leken og kreativ. Og før jeg drar, så tenker jeg bare å si at vinneren av giveawayen, som var i 2017 sminkefavorittene mine, det ble, jeg bestemte meg for å trekke to vinnere i stedet for bare en, fordi det var hyggelige kommentarer, og jeg setter pris på at dere følger meg og liksom støtter meg og ser på videoene mine. Så det blir to vinnere. Den første vinneren er Selawit, og den andre vinneren er Maria. Så da kommer jeg til å sende dere en e-post. Så tusen takk for at du ble med giveawayen min. Jeg kommer bare til å legge inn giveaways i videoer her og der. Og jeg kommer ikke til å putte det i titlen, fordi at jeg tenker, hvis du ser videoen, så er det fordi du har lyst til å se videoen. Ikke fordi det er en giveaway, og du har liksom, skjønner dere hva jeg mener? Og så det er bare en fin måte for meg å gi noe tilbake til dere, fordi jeg synes dere er så herlige. Som sagt, dette var min first impression av Fenty Beauty sin Matte Mademoiselle. Og jeg gir leppstiftene to tommler opp. Yay! Har dere prøvd noe av Fenty Beauty sine matte leppstifter? Har dere prøvd noe fra Fenty Beauty? Hvis du vil se mer fra Fenty Beauty, så har jeg laget en first impression video på noen av produktene som jeg legger under. Hvis du likte denne videoen, gi meg en tommel opp, subscribe til kanalen min.
Legg igjen en veldig hyggelig kommentar, og ikke minst, tusen takk for at du så på, så ses vi snart. Ha det!